Lørdagsmagasinet er det første TV-teamet som får bli med inn i kjellervelvet til Forsvarets operative hovedkvarter. Mange av Norges største forsvarshemmeligheter etter den kalde krigen var skjult på Reitan, men nå blir noen dokumenter avgradert. Man får et gufs fra den kalde krigen når man ser hemmelige spionbilder av russiske overvåkningsfly tatt utenfor kysten av Nord-Norge på 80-tallet. Disse bildene har vært skjult for allmennheten i flere tiår. Dette er et russisk langdistanse transportovervåkningsfly som har med kontroll og luftovervåkning av andre fly i området, egne og fientlige fly. Og slik så man for seg et militært angrep fra Sovjetunionen under den kalde krigen. Dette var gradert hemmelig, disse informasjonene om hvordan en så for seg og tenkte seg et sovjetisk angrep på Norge, ikke bare Nord-Norge, men Norge som så det. Bak tjukke velvdører med kodelås ligger forsvarshemmeligheter fra 2. verdenskrig og fram til 2003. Vi er i kjelleren hos Forsvarets operative hovedkvarter på Reitan utenfor Bodø. Her har noen få utvalgte forsvarsveteraner fått i oppdrag å avgradere forsvarsdokumenter. Mange stempler strengt hemmelig. Ja, vi har flere hundre hyllemeter, for å si det sånn, grovt sett. Og det vil være naturlig at det ligger her. Og det er vår jobb å gå gjennom det og ned og avgradere det. Det er strenge regler, blant annet for oppbevaring av personopplysninger. Kunnskapen om det, for eksempel, hvis vi har hatt det, så skal det lagres i 60 år før noen får lov å se på det. Så det er ganske lenge. Da er du antagelig, hvis du er 30 år nå, så er du 90 når det skjer. I velvet ligger flere ukjente forsvarshistorier som kun et fåtall i Norge har visst sannheten om. Den 15. september 1958 kom det to U2 til Bodø. Og dette ble holdt veldig hemmelig, og ingen skulle vite om det. Dekkhistorien var at de amerikanske spionflyene skulle gjøre værobservasjoner i Nord-Norge. Men sannheten var en helt annen. Og de brukte da opphold i Bodø fram til 8. november, med hovedsakelig å samle inn data, altså lufteksempler, fra russiske prøveeksplosjoner på Novaja Zemlja. De prøvde ut de nye atombomber, og ved å ta luftprøver så greide da amerikanerne å skaffe seg et bilde over hvilke type våpen og størrelse og omfang. Men Sovjetunionen fikk også god informasjon om hva som skjedde i all hemmelighet ved Bodø hovedflystasjon på 50- og 60-tallet. Nordmann Sverre Selmer Nilsen spionerte på de amerikanske U-2-flyene og holdt flyplassen under oppsikt. Selmer Nilsen ble dømt til 7,5 års fengsel for spionasje. Ja, det som er det flotte er at det kaster nytt lys og ny informasjon om en spesiell historie i en spesiell periode i verdenshistorien som aldri kommer tilbake, denne polarisering mellom øst og vest. Større åpenhet i Forsvaret gjør det enklere å avgradere mange dokumenter i dag. Nei, i dag er dette avgradert. Dette er allmenn kunnskap, og du finner det i åpne presser og på internett, og overalt finner du den informasjonen i dag. Det er blant annet Riksarkivet som nå får de avgraderte dokumentene. 84 år gamle Johan Stensen har jobbet i Forsvaret i over 50 år. Han er glad for at historisk materiell nå blir gjort tilgjengelig. Ja, det er jo interessant at forskere får tak i det. Om man kanskje får det ut i bokform og kan lese om det, for de får et mer sammenheng da. Ja, det vi håper er jo at etter hvert som vi får gått gjennom den og sendt den til Riksarkivet, at den blir tilgjengelig og at den fatter interesse blant historikere, forskere og journalister. Dette er en elint, skal vi se, det kommer fra Forsvarsstaben i E-tjenesten, dette her. Så jeg vet ikke hvor lurt det er å gå så veldig inn på dette her. Selv om dokumentet fra 20. juli 1967 får vi ikke lov til å filme innholdet, for det er fortsatt mye som forblir hemmelig. Jeg har jo en hel familie med stemper. Men det, skalaen er fra strengt hemmelig ned til ja, det vi kaller for ugradert. Men hovedtyngden ligger jo på konfidensielt hemmelig. Disse graderingene her,
de forteller litt om hvor skadelig det er for staten Norge.